For en ny omgang med Vil du bli milliardær? Og vi tar imot kveldens deltaker, Erik Fanken! Ja! Og du kjenner reglene, Fanken? Ja. Svarer du altså korrekt på de to spørsmålene du får i kveld, så kan du bli milliardær! Er du klar? Ja, var det første spørsmål? Nei, det kommer nå. Hva er det som ligner på en blanding av en skorpion og en edderkopp? Er lite, hårete, ekkelt og ekstremt giftig og sitter på skulderen din? Riktig, nærmere bestemt en sør-amerikansk... Du svarte altså korrekt på det første spørsmålet, og her kommer det andre. Svarer du altså riktig på det siste avgjørende spørsmålet, vinner du 1 milliard kroner! Og her kommer spørsmålet, følg med. Hva heter hovedstaden i Belgia? Yes, jeg vet det! Brussel! Beklager! Nei, hovedstaden i Belgia heter Brussel! Ja, men for å vinne 1 milliard kroner skulle du svart riktig! Jeg svarte riktig! Nei, du svarte Brussel og ikke riktig! Og mens han tenker over dette, så tar vi kveldens seeroppgave. Hvor mange millioner er det i 1 milliard? Og du må svare med bokstaver. Riktig! Ja, men nå er det for sent. Fanken. Nei, det er meg det.